Ja, da det torsdag, og jeg vet ikke om vi har installert torsdagen som en dag for litt sånn osteprat, men det ble noe slik, da. Litt sånn etter innfallsmetoden. Men det får nå så være. Vi er nå, og så får vi se om vi greier å etablere det her. Liksom sånn. I dag skal vi snakke om jærsk trippel, eller trippeljærsk, da. Vi har hatt jærsk havsletteost tidligere, som en fin ost. Skal innrømmes at den kunne vært varma litt mer den dagen, men sånn var det nå. Jeg fulgte instruksjonen. Så enten så var det min ovn, eller så var det et eller annet. I dag så har vi trippel jærsk, som er en liten altså triple cream, da, som det vel heter. Så dere ser her, fra Ystepikene. Og så må jeg nå bare si med en gang at denne osten har jeg fått som ei vareprøve. Send den det, de er flinke slik. Så at de ringer og lurer på om jeg har lyst til å smake, og det setter jeg veldig pris på. Nå er det en stund siden jeg fikk den, og så syns den det var så fersk at jeg har drøyd det litt. Så får vi se da om det var dumt, eller hvordan det var. Men nå er den jo godt moden. Kommer det sånn fin treboks. Og så bare skal jeg flytte den litt sånn, ja. Fin treboks, sånn som så det er her. Ja, kanskje vi skal gjøre det der, da, så det er lettere å se sånn her, ja. Og med lokk og greier, så den kan jo være fin å ha. Slik er det. Den er jo veldig liten, da, til å være en triple cream. De er normalt litt større, men det kan man så være. Den er hvit mugg, ser dere. Den har en sånn liten serviett under, eller hva det heter. Sånn muffinsform-aktig. Hvit mugg, sa vi. Som sånn sett har fått lov å gro litt. Den var vel pakka i desember en gang, og så er den best før litt ut i februar. Så jeg tenker at sånn sett så skal den være veldig ålreit nå, da. Så får vi jo se. Ja, spennende. Jeg kan veldig lite om den, annet enn at den er trippelkremet hvitmuggost. Og det her står det bare én ting som er bedre enn fløte, det er mer fløte. Sånn er det. Hvor mye fett? 39,1 gram, da. 39% fett, det er jo i total mengde. Sånn er det blitt litt, må passe på å holde meg i bildet her. Sånn er det blitt, ja, med næringsdeklarasjon. I gamle dager så var det jo slik at man skulle deklarere fettet i tørrstoffet på en ost. Derfor så hadde man G35 på brunost, f.eks. Det hadde litt med det å gjøre. Det er ikke slik man driver med lenger. Nå er det næringsinnhold, og da er det av total mengde, inklusiv det vannet som måtte være her. Og ta bort denne antenna her bak, ja. Sånn er nå det. Veldig spent. Det er kumelksost. Og en kua, eller to av kyrne, som har melka til denne her, den er bak meg. Det bildet er fra gården. Ja. Har ei rødvin til. Den er en pinot noir. Blir det her Oak Ridge? Den Willow Lake, den er australsk. Den kommer fra sørøst, nord for Melbourne. Altså det er litt sånn kjølige områder i en dal. Det er jo en favorittområde mitt i Australia, det er Yarra Valley. Jeg har litt sånn forkjærlighet for akkurat det. Lett og fin og lys i fargen. Det sa du, så vi ikke det så godt der, men veldig ålreit. Jeg tenker at den skal smake godt til en trippelkremost. Litt sånn alkoholsterk, 14% syns jeg er litt mye, da. Men litt sånn tradisjonell der. Det holder at det er
12,5, det er jo på sett og vis det på en måte normer og så av og til så er det 12 og liksom, og det er helt i orden, men jeg synes jo kanskje 14 er litt mye, det har litt med klima å gjøre, for å se det sånn. Så, jeg blaffer litt her, jeg får håpe at det går greit. Jeg vet ikke hva som er, om det er kameraet mitt eller hva det er. Så skal vi smake på det her da, litt spent, aldri smakt den. Så vi skjærer ned i den ganske fast. Nå er den forholdsvis kjøleskapskald da, så den holder seg litt her. Ja. Fast i konsistensen. Det har litt med temperaturen. Jeg burde ha tatt den ut før. En sånn gul i... Jeg ser ikke det, ok. Ja, lyset var for dårlig. Feit og fin. Jeg snadder da. Det her er jo det jeg kaller det sånn. Trøstost da, comfort cheese. Og så sånn ost som på en måte er enig med det. Det er ikke noe gærent i det. Men den er ikke så veldig utfordrende. Sånn du får på smak og sånn. Og det er ingen av triple cheese. Jeg har ikke noe med den å gjøre. Det er generelt typ av. Når det blir så mye fløt og så mye fett, så er det i grunnen bare sånn nytelse. Så ja. Jeg skulle ønske jeg hadde tatt den ut litt før. Det var litt sånn, vart litt sånn impuls det her. Kom plutselig på det torsdag, og jeg hadde vel tenkt at jeg skulle gjøre litt sånne ting. Og så glemte jeg litt av det. Og så kom jeg på det. Ja, sånn. Men, det er en god ost. Det er det viktigste. Så... Hvis du vil ha litt sånn... Norsk alternativ til brie à safran, det er jo samme type ost, så er Trippel Jærsk absolutt et alternativ. Så det synes jeg du skal prøve deg på. Men du må la den ligge litt lenger på benken enn det jeg gjorde, så den får fått opp temperaturen litt. Den er jo litt sånn. Du kjenner jo det, den er litt kjølig, men den smelter fantastisk fint i munnen. Du kjenner litt sånn skogsbunn her fra muggen på siden. Det er melk, det er meieri, saltinga er helt fantastisk, altså den er der, men du kjenner ikke den, det gjør ikke noe av seg. Du hadde visst det hvis det ikke var der, så det er liksom sånn. Hvis du har smakt litt ost, og smakt ost som ikke er saltet, så vet du hva saltet betyr. Og så er det ikke noe sånn mål at du skal kjenne saltet. Du skal bare vite at det er der. Og det vet du. Så litt smør i den. Altså ikke smør i den, men altså smak av smør. Det har litt med meieri å gjøre. Og melk, og syrna. Så liksom sånn, det er ikke så unaturlig det. Så, fin, kremete, god munnfølelse, wetning, som man ville si på engelsk, altså det stimulerer spyttproduksjon, og det er en god ting når du spiser mat. Hvis du på en måte tørker helt opp i munnen, så er det liksom sånn, hva er det her? Så ja, en vellykka ost, synes jeg, fra Ystepikene, så det skal jeg ha. Så, sånn. Nå spiser jeg litt mye da, jeg gjør det. Så det at den brekker sånn, det har jo litt med at den er kald. Så må jeg bare varme den opp i munnen. Ja, så. Jeg tenkte kanskje at nå den har best før 7. februar, at den da skulle begynne å dra seg litt til og svile litt sånn. Ikke det hele tatt. Det her er vanvittig fint og godt. Så jeg gjorde rett i å la den bare ligge i kjøleskapet. Ja, jeg vet ikke. En måned, en god måned. Siden før jul en eller annen gang. Bare roe ned. Det har gjort osten godt. Det er fantastisk fint. Så, veldig bra.
Så får vi se hva vi kommer tilbake til neste torsdag eventuelt da. Sånn, jeg har litt sånn forskjellig i kjøleskapet. Jeg har blant annet en italiensk blå mugost med, som er smurt inn med kaffe på skorpa. Det synes jeg er litt sånn spesielt da. Så jeg er litt sånn undrende til hva det, hva slags hensikt det skal ha. Men den ble jo anbefalt om det var fordi den er så god, det vet jeg ikke, eller om det er fordi at det var spesielt. Det kan jo godt være da. Så, men kanskje det vi skal smake på neste gang da. Så jeg vet ikke. Men jeg har en vik å tenke på det på. Men forhåpentligvis da, jeg tror ikke det er så mye som skjer neste torsdag, Anna, så da kan jeg være tilbake med en ny liten video. Så, enn så lenge, ha det godt, ha en god helg, det bare torsdag i dag, i morgen kan dere dra ut og kjøpe ost, koser dere i helga med et eller annet godt drikke til, om det er vin eller øl eller sider eller te, det legger ikke jeg meg borti. Kan jo være hva som helst av de der. Det passer veldig bra til ost som regel. Så, ha det så godt!